Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Risom Livre, jeg psykolog, og dette webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. I denne episoden skal jeg innledningsvis snakke om hvilehjemmet. Det er et begrep jeg har fra den svenske psykiateren Johan Kullberg. Det dreier seg om familier hvor et av medlemmene betraktes som syk. Siden personen er syk, må man behandle vedkommende med omhu. Hvis det dreier seg om psykisk sykdom, kan det hende at man føler seg forpliktet til å si ting som ikke gjør personen følelsesmessig opprørt. Man må liste seg rundt vedkommende, trå forsiktig og ikke si ting som kan forverre angsten eller depresjonen. Det betyr videre at man egentlig ikke kan gi direkte uttrykk for hva man selv tenker og føler. Og sakte, men sikkert har man skapt et familiesystem hvor alle ubehagelige følelser og meninger undertrykkes for å skåne personen som sliter med angst. På sett vis er det et slags stilltiende angrep på ytringsfriheten, og det medfører at familiemedlemmene må holde mye av det de tenker og føler for seg selv, og ofte må de lyve for husfredens skyld. Et klima som ikke tolererer alle medlemmers oppriktighet, men hele tiden undergraver sannheten for å skåne den syke, kommer til å skli fra hverandre og tape enhver mulighet for gode relasjoner. Gradvis vil det etableres en usynlig vegg av løgn og irritasjon mellom den syke og de pårørende, og denne dynamikken innvarsler starten på slutten. Dette fenomenet kaller Kullberg altså for hvilehjemmet, og det foregår sannsynligvis i ganske mange familier. Samtidig kan man påpeke at noe av den samme dynamikken foregår på et samfunnsplan hvor folk har en lei tendens til å bli krenka for alt mellom himmel og jord. Når folk i stigende grad føler seg krenka, må man være mer forsiktig med hva man sier, og det legger et destruktivt beslag på menneskers ytringsfrihet og åpenhet. Det er et problem vi ser i stor skala i USA, og noe vi begynner å fornemme også her hjemme. Jeg vil starte dagens episode med komiker Steve Hughes, som tar problematikken på kornet. And then we have political correctness, which is this joy that is the other side of health and safety, which is a small oppression of our physical movement, so we can't do anything without permission from the state. And political correctness is the oppression of our intellectual movement, so no one says anything anymore in case somebody else gets offended. What happens if you say that and someone gets offended? Well, they can be offended. What's wrong with being offended? When did sticks and stones made break my bones stop being relevant? Isn't that what you teach children, for God's sake? That's what you teach toddlers. He called me an idiot. Don't worry about him. He's a dick. Now you have adults going, I was offended, and I have rights. Well, so what? Be offended. Nothing happens. You're an adult. Grow up. Deal with it. I was offended. I don't care. Nothing happens when you're offended. There's nothing. I went to the comedy show and the comedian said something about the Lord and I was offended. And when I woke up in the morning, I had leprosy. Nothing happens. I want to live in a democracy, but I never want to be offended again. Well, you're an idiot. How do you make a law about offending people? How do you make it an offense to offend people? Being offended is subjective. That has everything to do with you as an individual, or a collective, or a group, or a society, or a community, your moral conditioning, your religious beliefs. What offends me may not offend you. And you want to make laws about this? I'm offended when I see boy bands, for God's sake. It's a valid offense. I'm offended. They're corporate shills posing as musicians to further a modeling career, and frankly, I'm disgusted. Right? But what am I going to do? Call the cops? Hello, it's me again. They're on the telly this time. Five of them, that's it. Yeah, white suits, dancing like girls, that's them. 5 minutes, I'll be out the front traumatized. Bye. I en familie hvor en person lider av angst, risikerer man at de andre medlemmene blir medspillere i et psykisk drama som handler om å unngå konflikt og sterke følelser. En klam hånd legger seg over familiesystemet og hindrer utvikling og frigjørelse. I artikkelen «Angst og fortrengt aggresjon» på webpsykologen.no beskrev jeg en tilstand hvor angst kommer som et resultat av lite toleranse og aksept for egne aggressive impulser.
Det handlet om at noen mennesker har problemer med å erkjenne eller identifisere seg med sine kraftige følelser. Aggressive følelser oppleves som forbudte, og noen betrakter de som sosialt uakseptable. Derfor holdes de kraftige følelsene utenfor bevisstheten ved hjelp av psykiske forsvarsmekanismer. Bivirkningene av en slik fortrengning kan være både angst og depresjon. De kraftige følelsene er på sett og vis helt avgjørende for å skape engasjement og vilje til forandring i eget liv. Det kan altså være en svært potent drivkraft i de sterke følelsene, noe den aggresjonshemmede personen ofte går glipp av, og resultatet er depresjon. Angsten dukker opp som en slags underliggende frykt for egne følelser. Man har en slags fornemmelse av den fortrengte aggresjonen, gjerne manifestert som en indre uro, og på et delvis ubevisst nivå frykter man at følelsene plutselig skal komme til overflaten og frarøve oss kontrollen. Ofte sier disse menneskene at de er redde for å klikke eller bli gale. Når man på et ubevisst nivå er redd for egne følelsesmessige reaksjoner, blir man også sårbar for konflikter eller opplevelser som ansporer oss til å føle. Det er gjerne i møte mellom mennesker at vi føler mest, og dermed kan de som sliter med denne typen angst ha en tendens til å isolere seg. Følelser er en reaksjon på noe, og emosjon betyr at noe settes i bevegelse. Det er den følelsesmessige bevegelsen angstnevrotikeren ikke ønsker. Man tilstreber isteden stillstand og minst mulig forandring. Alle stimuli eller hendelser som kan anspore til følelsesmessige reaksjoner blir unngått, og på den måten begrenses livet på en svært uheldig måte. Denne typen angst påvirker også hele familiesystemet. Kullberg, med referanse til H.E. Richter, har kalt familiestrukturen rundt angstnevrotikeren for hvilehjemmet. Med det mener han at alle familiemedlemmene gradvis blir medspillere eller medhjelpere i angstnevrotikerens unnvikelsesmanøvre. Etter hvert legger det seg en slags stilltiende regel i familien som sier at vi unngår truende og konfliktfulle emner eller opplevelser for å passe på at de ikke utløser et angstanfall. Det ender med at alle tråkker så forsiktig de kan, og konflikter blir ikke håndtert på en åpen måte. Alle voldsomheter eller følelsesmessige reaksjoner dempes eller stenges helt ute. Hvis man tenker at det psykisk sunnhet handler om å tåle, forstå, uttrykke og bruke sine følelser på en mest mulig adekvat måte, vil hvilehjemmet rundt angstnevrotikeren legge grunnlaget for det motsatte. Tilværelsen blir sterkt innskrenket for alle familiemedlemmene som i kraft av sin lojalitet blir med i spillet. Man kan også se for seg at det ligger en slags skjult trussel om utestengning fra familien dersom man opponerer mot den følelsesmessig forknyttede atmosfæren. Man kan bli oppfattet som vrang, umedgjørlig, lite sensitiv, ufølsom eller hensynsløs dersom man ikke blir med i familiens prosjekt. Prosjektet går ut på å liste seg rundt for å avverge konflikt og følelser som kan anstifte et angstanfall hos familiens symptombærer. Kullberg forteller at det også er vanlig at han eller hun som gifter seg med en angstnevrotiker selv har problemer med egen aggresjon. Derfor er man ofte nødt til å ta hele familien i behandling for å hjelpe til med å bryte den aggresjonsfornektende og kvelende atmosfæren som opprettholdes på grunn av usynlig lojalitetsbånd. Familier som har slike problemer bør også få hjelp så raskt som mulig. Ikke minst fordi barn som vokser opp i slike familiekonstellasjoner risikerer å få problemer med sin egen frigjørelse. Familiemedlemmene tror at de hjelper til ved å holde sine frustrasjoner eller følelser på avstand, altså skåne personen med angst, mens de dypest sett er med på å forsterke en familiestruktur som til sist vil kvele alle medlemmene. Ofte ligner det på en slags misforstått snillhet. Men faktum er at det som regel er slik at flere parter har problemer med konflikt, diskusjoner eller følelsesladde temaer, hvorpå altfor mye energi går med til å holde dette på behørig avstand. Det er nesten som å øse en båt som lekker istedenfor å tette hullet. Rundt angstnevrotikeren får de andre familiemedlemmene sine bestemte roller. Personen med angst har gjerne en tendens til å kreve støtte og omsorg av sine nærmeste, og har ofte fokus på at de andre skal forstå hvordan det er å ha angst. Forklaringene på opplevelsen av angst kan i verste fall fungere som legitimering av videre trygghetsskapende og aggresjonshemmende tiltak. De andre i familien forstår hvordan personen med angst har det og hjelper til så godt de kan, men hjelper de på riktig måte? Ofte er det slik at den ene parten har påtatt seg rollen som omsorgsfull, noe angstnevrotikeren enten direkte eller indirekte krever av sine omgivelser. I terapi blir det ofte vanskelig å motivere personen til å avstå fra det som gir dem opplevelsen av trygghet i hverdagen. Eksempelvis er det ikke uvanlig at familien har en ordning hvor ektefellen umiddelbart går fra jobb dersom pasienten får et angstanfall.
Det heller ikke uvanlig at personen med angst krever at partneren ikke reiser vekk eller går ut med venner om kvelden og lignende. Den angstnevrotiske personen med andre ord avhengig av sine medspillere, og sekundærgevinsten en stor grad av omsorg, ivaretagelse og aksept for at det ikke tillatt å bli sint, utfordre eller uttrykke følelser som kan skape uoverensstemmelser. En klam hånd blir lagt over familien. Noen partnere har i tillegg et sterkt behov for å være den som offrer seg, fordi de på denne måten høster anerkjennelse fra omgivelsene. Han eller hun så flink og stiller opp for sin syke kone eller mann. I slike tilfeller utvikler det seg en dynamikk hvor den ene hjelper den andre ved å legge til rette på en slik måte at de aggresjonshemmende forpliktelsene blir sterkere og sterkere, slik at angsten vinner mer og mer makt over hele familien. Jo lengre man unngår sine sterke følelser og konflikter, desto mer øker vår frykt for det indre kaoset, noe som videre sørger for at angsten eskalerer ytterligere og unngåelsesadferden blir enda mer omfattende. Som terapeut kan det være uhyre vanskelig å behandle en slik pasient eller en slik familie. Ofte får man rollen som konkurrent eller den som prøver å ødelegge idyllen, eller den som trenger seg på med forslag som strider imot hvilehjemmets uskrevne kjøreregler. Man må være varsom, og ofte mislykkes behandlingen. Familiens prosjekt å unngå følelser, mens terapeutens prosjekt å møte følelser. Sånn sett blir terapeuten lett en skremmende forstyrrelse i familiens forsøk på harmoni og mindre angst. Angstnevrotikeren ser ikke at det hele familien hemmes fordi de på en konstant flukt fra følelser og konflikter. Uro skaper voldsomme angstanfall, og det vil de unngå så langt det lar seg gjøre. Med andre ord streber man etter stillstand og blokkerer alle muligheter for utvikling. Det var det jeg ville si innledningsvis om hvilehjemmet, og det baserer jeg altså på boka til Johan Kullberg som heter Dynamisk psykiatri i teori og praksis. Det en gammel bok fra 80-tallet, men den har vært en trofast følgesvenn i min kliniske praksis og hverdag i mange, mange år. Så den boka den har jeg alltid satt stor pris på. Nå skal vi ta turen til Mandal. Det andre del av foredraget til de pårørende. Det altså NKS, Norske Kvinners Sanitetsforening, med Mette Marie Revheim i spissen, som har engasjert meg til å holde et foredrag hvor jeg skal snakke litt om hvilehjemmet i dette segmentet. I utgangspunktet så snakket jeg en del om empati og hvordan denne empatien som kanskje litt for sterk, eller mennesker som har en sterk tendens til å leve seg inn i andres følelser, og i tillegg litt affektfobiske, altså et ønske om at vi ikke skal ha så mange ubehagelige følelser, lett kan komme i den typen dynamikk som jeg har snakket om innledningsvis her. Så de pårørende, de jo i en vanskelig situasjon, hvor balansen mellom å stille krav til de menneskene som de har rundt seg og bryr seg om, kontra det å avhjelpe og prøve å roe ned og ikke skape mer angst og uro, der det allerede var mye angst og uro fra før, det et problem. Og hvis man har for eksempel rusmisbrukere i familien og så videre, så kan det være man går på listesko fordi at man redd for at hvis man sier noe feil eller uttrykker seg mer direkte eller åpent, så kan det være at personen begynner å ruse seg igjen. Så da det en slags følelsesmessig hijacking eller følelsesmessig manipulering som ofte på spill i denne typen familier, og det kan være veldig, veldig vanskelig å komme seg ut av. Målet mitt med dette foredraget var å prøve å sette noen ord på den dynamikken som lett oppstår mellom en hjelper og den som skal hjelpes, og når dette våre nærmeste, så kan det bli veldig komplisert. Det full forståelse for, og veldig stor respekt for. Jeg synes mange pårørende gjør en enorm innsats, og jeg synes ofte at de blir litt forsømt i helsevesenet, at de får litt lite bistand og hjelp, så de sitter med mye på hjemmebane, mange av disse folka her. Så jeg var glad for muligheten til å kunne snakke litt om, ja, om hvilehjemmet, snakke litt om følelser, hvordan vi ofte føler oss fanget av andres mer eller mindre subtile krav til hvordan vi skal og ikke skal oppføre oss, og hvordan det i verste fall kan forsterke en problematikk snarere enn å løse den. Så det jeg håper at de i publikum, altså de pårørende, kunne ta med seg noe av dette hjem og eventuelt omsette det til praksis der hjemme. Det jeg usikker på om jeg fikk til, men jeg gjorde så godt jeg kunne. Tematikken her litt kjent fra tidligere episoder. Det handler om å forstå følelser og bære poser og bære andres følelser på sin egen rygg og passe på at man ikke brekker ryggen. Det var tema.
Og for de som har hørt det før, de kan jo eventuelt bare skru av her, og de som synes at tematikken interessant må da følge med nå i andre segment av dagens episode, hvor vi skal tilbake til Mandal. Det 28. august 2019, sen sommer, godt vær og en veldig hyggelig forsamling i Mandal. Da vil jeg bare skrike rakt ut. For å få ut med allting, liksom. Familien og jobbet, alla förväntningar, ja, allt. Jag förstår. Då tycker jag vi gör så här, att om du tänker en stor gryta, ja, och sen i den här grytan så tar du alla förväntningar, all pressen, all ångest som du känner, allt som du känner, ja, så slänger du ner det i grytan. Så när du har gjort det så tar du fram ett lock, ett jättetungt lock, järnlock ska det vara. Så lägger du det på grytan så att du stänger inne alla förväntningar, all press. Som en jävla tryckkokare. Så att du stänger in i skiten i dig själv. Då tror jag att du kommer må mycket bättre om du tänker så istället. Ja. Men for å komplisere det ytterligere da, så er det kanskje det jeg egentlig er mest opptatt av, er kanskje ikke, for det ikke så vanlig å lyve sånn bevisst, altså hvis vi lyver bevisst for å oppnå en eller annen vinning, eller for å redde en situasjon sånn at det ikke blir følelsesmessig betent eller noe sånt noe, da er vi klar over at vi lyver. Det som kalles elefanten i hjernen på en måte, det er at vi veldig ofte lyver for oss selv og uten at de egentlig klar over det, og det vel den typen løgn jeg er mer opptatt av. Så jeg tenker det også snakke sant i de fleste sammenhenger tror jeg også er et godt råd, i hvert fall hvis man har, jeg husker egentlig ikke hva jeg gjorde forrige fredag, så og jeg har null hukommelse fra min egen barndom, mens hun blir litt styrker, så det vil også være sketchy for meg å drive også å lyve om ting. Men jeg er likevel fristet til å lyve veldig, veldig ofte. Fordi at jeg kommer i situasjoner hvor det nesten ikke går an å ikke... Det er så ubehagelig å si sannheten. Kommer du opp på kaffe i ettermiddag, nabo? Nei. Jeg gjør ikke det. Også litt uklart hvorfor, men jeg er introvert. Jeg trenger tid for meg selv. Og så har jeg barn som ikke gir meg tid for meg selv. Så jeg håper å klikke. Så jeg kommer ikke på kaffe. Det blir kanskje være sannheten. Men jeg må tenke meg godt om, for jeg visste hva den sannheten er. Så, men... Jordan Peterson er liksom litt i vinden for tiden. Han har disse eksemplene om disse dragene. Han er også veldig opptatt av mytologi og hvordan drager oppstår. Og det er en sånn... Det handler litt om dette med løgn. Altså, han snakker om Lille Billy som våkner en morgen, og så sitter en drage på senga hans. Og den dragen er forstått ganske liten og søt, altså, så det er ikke noe stress foreløpig. Men etter hvert så vokser den dragen og blir større. Så da blir Billy litt usikker på dette, så han går ned til moren sin og sier: «Mamma, det er en drage på rommet mitt». Og så sier moren at drager finnes ikke. Så, og tiden går, og etter hvert så begynner dragen å spise opp pannekakene til Billy. Det er jo ufint. Dette er en barnebok jeg faktisk har hjemme selv, som jeg leser for barna mine. Og denne dragen vokser og vokser, og blir større og større. Og hver gang Billy roper til moren sin: «Det er en drage, det er en drage, dragen er en stor drage som skal ta meg», så sier moren bare: «Drager finnes ikke». Og etter hvert så blir den dragen så stor at den vokser helt ut av huset og stikker av med hele huset. Så når faren kommer hjem, så er huset borte. Og da ser han at det er en drage som løper der oppe med huset på ryggen, så han løper etter og hopper inn i huset. Og så sier han da til moren: «Hva skjer, det er en drage her?»
Og da vakte moren sin, ja, just, det en drag her. Og det hun har drevet med, hun har gått og vasket og støvsugd under dragen. Hun har på en måte bare ikke sett den, eller anerkjent denne dragen. Men i det moren anerkjenner dragen, så blir det mye mindre. Den blir tilbake til den lille, koselige dragen. Og så spør hun da på slutten av boka, Willy, hvorfor tror du dagen ble så stor? Ja, kanskje den bare vil bli hørt, sier Willy da. Jeg tror det et eller annet i barnefortellingen vår der som forteller noe om denne oppriktigheten, det å feie følelser under teppet, late som om det ikke betyr noe, at vi alle mennesker har en slags sånn affektfobi, da, hvor det mye lettere for oss å prøve å unngå følelsesmessig smerte, og særlig hos andre, særlig hos barna våre også. Så vi gjør alt vi kan, og gjerne da små løgner, eller nei, det springer noe, jeg har ikke tenkt sånn, nei, du jo så flink. Hva hvis han ikke så flink da? Det jo det en, og du ser det. Så jeg tror hver gang vi gjør sånne ting bare for å få en slags følelsesmessig befrielse i øyeblikket, så vokser det drager hjemme hos oss. Dette her er drager. Så det å være... Og ofte så er vi ikke klar over at vi på en måte undergraver følelser, eller ikke tar hensyn til det. Det ligger bare som autopilot. Det virker følelsesmessig vanskelig for oss, så vi snur oss en annen vei. I tillegg så har vi et helt eget sånn psykisk forsvarsverk som sørger for at vi ikke tar på en måte sterke følelser innover oss. For at hvis vi får for sterke følelser, så lider vi et psykologisk sammenbrudd. Så vi kan bare ha, vi har en slags toleranse. Det er kanskje det man kan si er mental styrke da. Jeg kan løfte 45 kilo i benk kanskje, jeg vet ikke, kanskje 50. Og det er min fysiske styrke i brystmusklene. Og så har vi en tilsvarende styrke mentalt som handler om hvor mye følelser vi tåler. Og det å tåle følelser, det å tørre følelser, det å være oppriktig om sine egne følelser, det anspår ofte andre til å tåle sine følelser. Så det å være terapeut, pårørende, medmenneske, forelder, handler veldig ofte om å ha et slags avklart forhold til egne følelser, og vite hvor man ikke er avklart, og så tåle følelser. Så når da mennesker kommer inn på mitt kontor og snakker om at de vil dø, jeg er ikke interessert i å dø. Jeg er redd for døden. Jeg synes det er helt uensiktsmessig. Og når da folk vil det, eller er så deprimerte at de ønsker å dø, så blir jeg lett litt stresset. Jeg liker ikke døden som tema. Og det vet jeg er en svakhet i meg. Og hvis jeg blir redd for denne døden, og da har sykehuset kalkulert meg at jeg ikke tåler døden, så de har gitt meg 250 prosedyrer jeg må følge. Sånn at jeg blir til en robot med en gang noen snakker om døden, og så bare går jeg og stiller alle de riktige spørsmålene, sånn at jeg ikke skal havne i heisen når den personen eventuelt tar livet sitt. Og da kan jeg jo fortsette i mitt daglige virke når den personen dør, da. Men det å snakke til meg om døden, og bare oppleve at jeg blir forvandlet til en robot, det er jo ikke noe særlig... Jeg tror ikke det er så lurt, da. Så jeg har tenkt at som terapeut så må jeg utforske døden. Døden er et vanskelig tema for meg. Jeg må tåle døden for å kunne sitte ved siden av andre mennesker som har tanker om døden. Og hvis jeg viser at jeg ikke tåler døden, og bare skaper avstand til den personen, så er det ofte tanker om døden handler om avstand, ensomhet, følelse av å ikke være delaktig i et eller annet meningsfullt fellesskap. Og hvis jeg da blir en robot når jeg snakker om døden, så forsterker jeg bare det som i utgangspunktet har ført til denne suicidaliteten, kan man si. Så jeg hater prosedyrer som gjør mennesker til roboter. Så jeg har liksom trent på at når mennesker snakker om døden, så vet jeg at dette er vanskelig for meg, men jeg må tørre å sitte der. Jeg må tørre dette her, jeg må tørre å stirre døden i hvite sammen med andre mennesker, ikke bare feil under teppet. For det er lett. Du har så mye å leve for. Du har jo barn, og tenker på barn til slutt, så begynner du å true dem. Ja, men hva med barna dine? Ja, de kommer ikke til, liksom. Så til slutt prøver du å true folk til å ikke ta livet sitt. Og da vet du at det er litt på gyngende grunn, liksom, for at du er så redd for denne følelsen, du prøver febrilsk å få den vekk. Og det er jo sånn da en sånn... Og det er så mange sånne ting, altså, med følelser de ikke tåler, så skjer det så mye. Det er så mye dynamikker mellom mennesker som på en måte...
gjør at vi ikke finner sammen eller får de relasjonene vi trenger. Og jeg tror det som pårørende, eller som pappa, eller hva man skal si, altså at det vi ofte opplever at de menneskene som står rundt oss, de betyr så mye for oss, og da vil denne empatien og denne litt frykten for sterke følelser ødelegge relasjon på et eller annet tidspunkt der. Så når folk, noen ganger møter jeg også mennesker som jeg tenker, hver gang jeg sier noe ubehagelig, eller hver gang jeg oppriktig, så vil du ta livet ditt. Det som om du straffer meg hver gang jeg viser deg virkeligheten. Sånn jeg opplever det. Og det en måte, på en måte en slags følelsesmessig hijacking da, av meg. Så, og man kan se det gruppeverket også. Når noen oppriktig, når jeg sier til han mannen at jeg synes det vanskelig å følge med, så kan han kanskje hvis han ikke nysgjerrig og interessert i det, så blir han krenket og såret. Men han kan ikke utvise det, for det ikke på en måte helt riktig. Altså, han må jo tåle tilbakemeldinger, det derfor han går i gruppeterapi. Men i stedet da, så kommer det ikke neste gang. Den passivt aggressive måten så kan jeg ha det så godt. Nå kan du lure på hvorfor jeg borte. Kanskje jeg kjeder meg her. Hva er det? Hvorfor jeg ikke her? Så vi kommuniserer sånne underliggende ting hele tiden, og vi ikke tåler følelser, kan snakke om disse følelsene. Det å være en sterk pårørende, en sterk pappa, det handler nok om å tåle følelser selv. For det ofte når vi feier følelser under teppet, at dragene oppstår da, eller huset forsvinner. Huset mitt forsvant en gang. Det var når jeg flyttet fra militær og skulle studere i en fremmed by. Og da hadde jeg ikke noen foreldre til å ta seg av de sosioøkonomiske aspektene ved livet mitt. Og jeg var ikke så interessert i å bli voksen, tror jeg. Så jeg synes alle konflikter med vinduer og så videre var ubehagelige, så jeg lot de bare ligge. Var som med en gang jeg åpner en konflikt med vinduet, så har jeg blitt voksen og da med et ansvar for hele livet mitt selv, derfor kan man orke. Så jeg lot bare de ligge. Når du lar konflikter med vinduet ligge for lenge, så forsvinner faktisk huset ditt. Det er ikke en drage som stikker av med den. Du kommer plutselig, så kommer du ikke inn, for nøkken passer ikke. Så eventyr til Jordan Peterson er helt riktig da. Det er liksom, hver gang du unnviker følelsesmessige vanskeligheter, følelsesmessige smerter, så straffer det seg på lengre sikt. Det kalles jo, i sånn psykodynamisk forstand, så kalles det alltid for hvilehjemme. Det er sånne familier hvor noen har angst, for eksempel. For angst er ofte en frykt for sterke følelser. Og veldig ofte så legger familier hvor noen sliter psykisk, det legger et slags beslag på hele familiesystemet. For siden jeg har det så vanskelig, og vet om du uttrykker det, så vil de som står rundt føle seg programforpliktet til å ikke legge flere lodd til byrden. Så når man da kommer hjem fra jobb, og partneren din, som er syk og sykemeldt på grunn av angst, ligger på sofaen og ikke har lagd middag, for eksempel, selv om de har vært hjemme hele dagen, det kan være god grunn til det, for de har så mye angst, de klarer ikke å lage middag. Men at ikke det er litt irriterende, det er ganske menneskelig. Men du har ikke lov til å si at det er litt irriterende. Nå kommer jeg hjem fra jobb og stopper hele dagen, der ligger du, nå lager jeg middag, men bare ligger du. I det du lyver i situasjonen, så har forståelse, sånn ubegrenset empati for den andre, så gjør du også ofte den andre litt liten. Og det tror jeg er ganske viktig, og det tror jeg er en sykdom vi både har i helsevesenet, og kanskje generelt, at vi ofte, nettopp empatien vår, innlevelsen i den andre smerte, og vår idé om at vi hele tiden skal må ha respekt for denne sykdommen, og så videre og så videre, det gjør at de legger beslag på oss selv og begynner å lyde om ting. Det gjør ingenting at du ligger der, og da blir vi passivt aggressive. Vi uttrykker sinne på en skjult måte som bare ligger i underteksten alt vi foretar oss, og forholdet mellom oss som mennesker bare blir større og større avstand. Så lenge vi ikke våger å snakke om våre egne følelser overfor en annen person, som kan ha det vanskelig av gode årsaker, altså, men likevel,
uansett hvor gode årsaker eller hvor god grunn det at vedkommende ikke gjør noe I løpet av den dagen her, så det jo jævlig irriterende når du kommer hjem og jobber en hel dag. Det vil jeg påstå. Jeg ikke sikkert alltid sånn, men det kan være sånn, og da bør de følelsene formidles. Og hver gang du ikke formidler en følelse av for eksempel irritasjon overfor et annet menneske, så vil det ligge I underteksten og skape avstand. Det noe som mener at det, I det du ikke tør å uttrykke irritasjon overfor en annen person som står deg nær, så kan du heller aldri elske den personen ordentlig. Fordi at denne avstanden som kommer, denne stiltiende irritasjonen, Og det tror jeg de fleste også merker I et hvert parforhold, altså I stedet for å, når kona mi over litt lengre tid har hatt litt mye å gjøre på jobb, vi har tre barn som helt umulig å få kustus på, det et kaos uten like, man har fotballtreninger og alt mulig styr hver eneste dag, og da det vanskelig å holde ting I orden, men jeg synes jeg står på litt mer enn hun da, noen ganger men så synes jeg det litt vanskelig å si for jeg redd for at du skal bli sur og jeg litt redd for følelser ikke sant? Så da sier jeg det ikke I stedet for som martyrstøvsuger og det at jeg støvsuger akkurat der du sitter og så sier jeg bare sitt du ikke tenk på det, så bare støvsuger og det passiv aggressiv støvsuging og jeg formidler din jævla slabbedask, familie. Men jeg sier noe annet med ord. Jeg ikke gjennomsiktig, for jeg redd for at hun skal bli sur, og så vil jeg at hun skal forstå dette av seg selv, så jeg slipper å si det. Og det nettopp den typen dynamikk som ødelegger mellom mennesker, altså så lenger ikke klarer å være åpne på hva vi føler og kunne snakke om det, gjerne før det blir så stort at det blir vanskelig å snakke om, så vokser vi fra hverandre. Det ødelegger relasjoner. Og det synes jeg det synes jeg vanskelig som pappa også. Det synes jeg vanskelig å... Eller, jeg tenker at jeg må være en gjennomsiktig person for barna mine også. Og så vet jeg om det riktig, for at alltid blir jeg veldig irritert. Og det ikke pedagogisk riktig, det står I alle bøkene jeg har lest. Det kun Jordan Peterson som at jeg får lov til å være irritert på barna mine. Jeg har ikke hørt noen andre sider, og kona mi mener han psykopat. Så jeg litt usikker på men det også våge å føle noe å være I følelsene og kunne vise at det, når du gjør sånn og jeg har sagt det så mange ganger så blir jeg sint sånn er verden, sånn livet men jeg ser veldig mange sånne veldig flinke foreldre bare liksom nei, men vennen min, sånn kan du ikke gjøre det stilt unge, det det du føler Men du skal ha denne politisk korrekte måten å være på. Jeg mener ikke man skal si helvete strittunger. Men den roen som noen har, samtidig som de biter tennene sammen, det tror jeg en uheldig dobbeltkommunikasjon, hvor vi undergraver følelser, sier noe med språket vårt, og så formidler vi noe annet med støvsuging av det. Og den dobbeltkommunikasjonen der, sånn, den vanskelig for barn å ta, for de vet ikke hva de skal forholde seg til. Han smiler, virker sint, tonefallet litt høyt. Hva kan skje her? Hvordan skal jeg forstå dette? Vokste mennesker kan forstå dette. Ikke barn. Barn har ikke godt av ironi og dobbelt kommunikasjon. Derfor så bør vi være mest mulig oppriktige på vårt eget følelsesliv, overfor de også. Og vi bør være oppriktige med andre mennesker som vi bryr oss om. Selv om det vår oppriktighet ikke berettiget. Jeg kan være sint på kona mi, og det handler bare om meg. Men jeg må si det, så det ikke ligger mellom meg og hun, som en sånn steinvegg. Og når jeg da føler noe, så jeg innforstått på at dette kan kun handle om meg og mine ting, men den rettet mot deg akkurat nå. Så her det. Hva tenker du om det? Hva skal vi tenke om det? Og hvis vi klarer det, så tror jeg vi kan vokse ganske godt sammen. Og det tror jeg også tror det vanskelig som pårørende. Jeg tror det vanskelig som pappa etter hvert som man blir... barna blir eldre også og sier små barn, små problemer, store barn, store problemer forløpig så bare små barn med små problemer så jeg gruer meg for eksempel sånn som rusmisbruk hvis du har en sønn eller datter som ruser seg og på en måte nykter så går man vel kanskje litt på listespor rundt der for hvis vi nå uttrykker det man mister eller et eller annet så kanskje de begynner å ruse seg igjen altså, vi redd for at vår oppriktighet vil skade den andre eller føre den ut I et rusmisbruk og da har den andre bukt av begge endene jeg kan straffe deg
ved å ruse meg, for jeg tar ikke ansvar for mitt liv. Og hver gang du behandler en person som om de ikke kan ta ansvar for sitt eget liv, hver gang du visper deg litt rundt deg, for du redd for at du ikke kan, kan tåle dine oppriktige meninger, så gjør du den personen liten, du gjør den personen litt ansvarsløs, du bærer den personen sine poser hjem fra butikken, når du egentlig burde bært de posene selv. Og det ofte sånn der metafor vi bruker i gruppene på jobben som så det Det å snakke om følelser som poser vi bærer, og være klar over når vi bærer andre poser, og være innforstått med at det det vi gjør. Og når folk truer på oss posene sine, det for eksempel sier til meg som terapeut at når du sier sånn som det, etter forrige time så ble jeg veldig suicidal. Jeg prøvde å hoppe fra broa, men jeg gjorde det ikke. Så vær litt forsiktig med hva du sier til meg, formidler han deg, ikke sant? Og da må jeg snakke om det, så når du sier sånn at det vi snakket om sist, det ble så vanskelig for deg at du prøvde å ta livet ditt, da får du ikke noe oppriktig variant av meg. Nå må jeg være forsiktig med hva jeg sier, for nå har du lagt et slags, du har lagt noen premisser for denne samtalen. Du vil ikke ha min åpenhet, og jeg vil ikke funke spesielt godt som terapeut. Jeg kan sitte her og jatte med deg, men jeg tror ikke du får noe ut av det, annet enn vi sementerer den problemstillingen du allerede har. Så det folk ikke blir til ansvar for livet sitt, eller noe sånt, så setter de posene, altså posene som har ansvaret for å leve sitt eget liv, står nå på mitt kontor, og jeg må drive og bære de rundt. Og det gidder jeg ikke, for så empatisk er jeg ikke. Så sier jeg at disse posene får du ta selv. Men noen ganger så har folk det så vanskelig, at de er åpne om det, og jeg ser at her har de veldig masse poser, men man tar et par poser for deg. Og hvis jeg tar et par poser for noen andre, vel viten om at det jeg som bærer det, så gjør det meg ingenting. Jeg kan lett bære noen poser ekstra, men jeg veldig klar over at hvis jeg bærer disse posene for lenge, så blir den personen som ikke bærer posene sine selv svakere og svakere. Det akkurat som i gips. Så at hvis du ikke begynner å bruke beinet etter å ha tatt av gipsen, så blir det beinet bare svakere og svakere. Du er nødt til å bruke det. Så vi er nødt til å tåle våre egne følelser, vi er nødt til å bære våre egne poser. Og jo flere poser vi orker å bære, jo mer ansvar vi klarer å ta for vårt eget liv, jo mer meningsfullt blir livet vårt. Og hver gang vi lar andre mennesker bære våre poser, og hver gang vi bærer andre menneskers poser, så undergraver vi deres mulighet til å bli selvstendige, og de undergraver sin egen mulighet til å få et meningsfullt liv. For det som gir livet mening og dybde og fylde, det er at vi evner å ta ansvar for livet vårt på egen hånd. Og hver gang vi ikke gjør det, så føler vi oss svake og egentlig uegnet til å leve. Og det er behagelig, det kan være veldig behagelig at noen bærer posene for oss, for det er litt lettere å gå til og fra butikken uten å bære disse tunge posene. Men prisen vi betaler er tap av selvfølelse, egenverdi, og mening på lengre sikt. Så tenker jeg at det er en måte å snakke om hva som foregår følelsesmessig mellom mennesker. Så som personlig, når jeg har gått i terapi flere ganger selv, som en ledd i utdannelse og veiledninger og så videre, og jeg tenker at det er noen måter når mennesker har en slags mangel i seg, så trenger vi støtte. De trenger vår støtte, og vi trenger å bære posene deres litt. Men så må vi langsomt gi tilbake posene. Jeg har ikke så mye mangler i meg, tror jeg, sånn psykologisk sett. Jeg mangler en hel hel ting, men jeg nok mer i konflikt, så jeg nok redd for å få en terapeut som tar posene mine. Så jeg redd for at folk skal stjele posene mine. For det gjør meg. Så jeg vil heller at, se på det her, de posene jeg har ikke ansvar for, bær de i tillegg, du. Det er nok den veien jeg tenker at jeg vil utvikle meg. Jeg må ta mer ansvar, og så er jeg litt redd for at folk skal ta posene mine. For det skjer. Og i det folk tar posene mine, så blir jeg litt liten og svak. Og det høres kanskje litt som diffust ut, ta posene mine, men det skjer når jeg går ned til en kamerat og sier, åh, men jeg er så dritlei av forbannet familie, liv og styr og mas, altså det er jo aldri fred å få. Og i stedet, jeg har rett og slett en samme situasjon som meg, kan kjenne på det samme sannsynligvis, hvis han er et menneske. Og når han da, i stedet for å speile meg på det, ja, vet, åh, vi stikker og tar en øl, hvis han møter meg der, så blir vi like, og han støtter meg. Men at jeg har posene mine, han tar ikke posene mine. Men i det han begynner å gi meg gode råd om hvordan jeg skal være pappa, og hvordan jeg skal stresse ned, så gjør meg liten. Så i denne dynamikken her, hvor han på en måte har empati, og du har det vanskelig, nå skal jeg komme med gode råd for hvordan du skal få det mindre vanskelig.
Da tar han posten mine, og jeg har plutselig blitt et barn I hans øyne, og jeg kjenner det, og jeg blir irritert av det, og jeg gidder ikke å gå til han neste gang, jeg har det litt vanskelig. Så det å hjelpe folk, det å være en hjelper trikket, altså, du kan lett nedvurdere andre mennesker ved å ta posten dem, trøste dem, og være så empatisk innstilt, og tenke at empati, det det som kurerer. For det mange terapeuter som mener det, altså, vi skal bare være empatiske, så lenge du empatisk og bekrefter folks følelser, så får det bedre. Jeg usikker på om det stemmer. Jeg tenker det stemmer I visse tilfeller, at folk har en del mangler som kan være empatisk og støtte, men vi risikerer også å gjøre de små, og sementere en type avhengighet og usikkerhet på seg selv, som ikke får lov til å blomstre hvis vi overtar alt dette ansvaret. Så det å være hjelpekåt og virkelig gjøre alt vi kan for å være verdifulle, og det handler ofte om en mangel I oss selv. Da. Jeg ønsker å være verdifull for en annen person, derfor gjør jeg alt jeg kan for at du skal føle deg litt bedre. Jeg kan ringe dit, jeg kan fikse der, jeg kan ordne det. Altså, jeg blir din krykke, og når jeg din krykke, så føler jeg verdi, for jeg tar mye ansvar for min eget liv og din liv, så jeg får dobbelt med verdi, men jeg stjeler verdi fra deg, og jeg gjør deg svakere og svakere på denne måten. Så empatien vår tror jeg lett gjør at vi utfører bjørnetjenester for folk, og det farlig. Men det krever at vi tåler følelser, at vi kan stå I det, og det det kanskje alle mennesker må trene på. Det må foreldre trene på, det må terapeuter trene på, og det må pårørende, alle som mennesker må trene på dette. Og jeg synes det vanskelig som pappa. Altså, jeg en ganske rasjonell empati når det gjelder pasienter. De står meg veldig nær, jeg kaller pasienter folk som lider, altså, det betyr. De står meg veldig nær, og bryr meg veldig om dem, men jeg veldig opptatt av også å være 100% oppriktig. For hvis jeg ikke det, så blir jeg en falsk variant av meg selv, og de merker det. Og det blir... Så det å tåle andre menneskers smerte, hvis vi veldig empatiske og har veldig og har affektfobi tillegg, så det lett at vi gjør folk bjørntjenester. Det tror jeg veldig farlig. Så minst mulig empati. Vi må ha empati for å leve oss inn, men vi må også ha en rasjonell, logisk vurderingsevne I forhold til det vi gjør. For meg så det veldig lett og mest behagelig å si til fru Hansen at nå har du vært hos meg I 15 timer. Jeg tror vi har kommet så langt som det mulig å komme. Nå tror jeg vi må gå veien videre selv. Og da blir fru Hansen leise, for hun synes det var så behagelig og synes det var så spennende av de samtaler vi hadde. Og jeg synes det var spennende samtaler vi hadde. Og da lett for meg å si at ja, men vi tar 5 timer til. Vel vitende om at fru Hansen ikke kommer til å få noen terapeutisk effekt eller bli noe bedre på de 5 neste timene. Men jeg får det litt bedre. Jeg synes det hyggelig at hun liker meg. Jeg liker henne. Vi har det fint sammen. Og så bruker jeg skattebetaleres penger. Og jeg bruker plassen en annen person som kunne fått mer ut av den terapien. Så jeg stjeler jo en annen sin plass. Men den plassen jeg stjeler, det en person på en venteliste som jeg ikke ser og ikke har noe forhold til. Og derfor så det ikke så farlig med den personen. Det en random person jeg ikke vet hvem Fru Hansen kjent nå I 15 timer. Hun en fantastisk person. Så det altså sånne vanskelige, det veldig lett å følge intuisjonen sin. Ja, det bra for deg, og det bra for meg. Vi føler det bedre hvis vi slipper å avslutte vår relasjon her og nå. Men I det jeg våger å gjøre det, og si at ja, men jeg tror ikke vi kommer lenger, så føler jeg at jeg har en empati som har et litt bredere spekter. Og jeg tenker på de som også står på ventelisten. Da. Så, ja. Og det kan godt være at fru Hansen blir verre og etter hvert ikke klarer å stå på egne ben for hun så vant til å gå til meg og sette fra seg poser hos meg og jeg liker å bære de, for det booster mitt ego og da har vi jo en forretningsmodell som fungerer utmerket altså jeg har fulle pasientlister får betalt fru Hansen I stedet å sette posene sine og jula går rundt men da har vi også ventelister på flere hundre mennesker som ikke får hjelp I psykisk helsevern Så, men de kjenner jo ikke, så de kan vi kanskje dritte I. Vi kan ikke. Det har noen mer sånn fremmedgjørende elementer, eller at vi hele tiden kan fremstå på en bestemt måte, og jeg tror nok at vi som mennesker, vi speiler oss I andre, og I det vi får positive bekreftelser fra andre, så føler vi oss verdifulle. Så empati jo en sånn kjempe...
Kohut mener at empati er det som er velgjørende I enhver relasjon, altså I det jeg kan bekrefte og like og forstå et annet menneske, så vil jeg fylle dette mennesket opp og gi det selvfølelse og gi det verdi. Og så kan jeg ta med seg den verdien og gi det videre til andre mennesker. Og det tror jeg for så vidt sant. Jeg tror bare ikke at med en gang jeg lyver og bare sier noe for å si noe, så tror jeg det taper verdi, selv om det hyggelig det jeg sier. Så det poenget mitt med å være oppriktig. Når vi hele tiden assosierer vår egen verdi med ytre forhold, enten det har med status, yrke, utseende og så videre, så har vi på en måte så har vi verdien vår forankret på et skjørt sted for utseende vårt, bilen vår, statusen vår, likes-a, alt dette ting vi kan miste. Og når vi på en måte hviler vår egen verdi I ting som vi kan miste, så vi per definisjon avhengig av noe utenfor oss selv. Vi ikke selvforsynte på noen måte, og det et farlig, farlig spill. Jeg tror det, vi blir overfladiske av det, og vi blir samtidig så det en slags fokus på hvordan vi hele tiden oppfattes av andre. Og det kalles alltid en sosial metafysiker, så I stedet for å kjenne etterpå hvem jeg på innsiden, så vi mer opptatt av hvem jeg I den andres øynene. Og det ligger, tror jeg, av og til kan ligge bak mange mennesker som sier sånn at ja, jeg så innmari opptatt av å hjelpe alle andre, men har veldig vanskelig med å ta imot. Det veldig vanlig at folk sier, de ser på seg selv som en person som hele tiden gir og gir og gir, men får veldig lite. Det kan til en viss grad, stemme, men jeg synes også det et eller annet sånn, det som om de kanskje, du sikker på at du ikke stjeler andres ego på denne måten? Og kan det være at du så opptatt av at du det at du så opptatt av å hjelpe andre, at du har en overordnet fokus på hvordan andre ser deg? Så egentlig så handler det om deg. Det handler om hvordan du blir sett I andres øyne. Det ikke en genuin omsorg for andre mennesker. Og så tror jeg ego vårt skal utsømme også, hvis vi I balanse, hvis vi har fått nok empati, nok føringer, nok oppmerksomhet fra foreldrene våre, så har vi en grunnmur vi kan stå på, vi kan elske oss selv, og da har vi muligheten til å elske andre. Så mennesker som I balanse, de har på en måte fått det de trenger, og da har de også, da blir behoven I stedet for å være, jeg må ha din anerkjennelse, jeg må ha din like på Facebook, så blir behovet mitt å gi. Og når vi på det nivået hvor vi genuint gir til en annen person, så vi blant de 10 topp beste menneskene I verden. På en måte ikke så mange som der, vi alltid et eller annet underskudd. Så det tror jeg så. Jeg rett fra sosiale medier foster en type overflate, hvor vi hele tiden må ha noe utenfra for å føle oss hele, får vi ikke nok likes og så videre. Og det litt som narkomani da. Altså det jeg må ha dette for å være helt, du ikke selvforsynt, og hver gang du ikke selvforsynt, for at du skal ha det bra med deg selv, så må du sole på at han fyller med boblejakke på hjørnet, stiller opp hver søndag klokka 11. Det jo jævlig stress. Så det også hvile I seg selv. Og da kommer empati inn som terapeut som noe som viktig ting, altså mennesker som ikke hviler I seg selv, som mer opptatt av utseende, og har, fordi de alltid har fått oppmerksom på utseende. Det utseende ditt som har illustrert at jeg har en verdi hos andre mennesker. Og møtte en jente som var ekstremt sånn forførende og sånn. Hun visste at hun var jo seksuelt misbrukt av faren sin. Og hun hadde fått masse positiv oppmerksomhet på utseendet sitt. Men veldig få som hadde sett hvem hun var på innsiden, så hennes verdi var I utseendet. Det var som det hun presenterte på mitt kontor også. En veldig sånn flørtende måte å være på, som dette det eneste jeg vil tilby andre mennesker. For alt annet I meg har aldri blitt bekreftet. Og det å da hele tiden leve et liv online, hvor du blir bekreftet på dette på utsiden, det ikke som å bli seksuelt misbrukt, men det litt likt på en måte, og det tror jeg kan være en det at vi lever stadig mer der og det bare en av 100 andre ulemper, for eksempel at vi ikke har oppmerksomhet lenger, det ingen I dette landet som har lest en bok fra perm til perm, eller lest I over en time. Ja, noen har ikke lest en bok fra perm til perm, men ingen som har lest I en hel time I strekk uten å sjekke telefonen sin. Da tilhører en liten minoritet. Så oppmerksomhetsspennet vårt blir bare trangere og trangere og trangere. Vi blir mer og mer overfladiske. Vi mangler dybde. Vi blir sånn Donald Trump-aktige. For han har jo en oppmerksomhetsspenn som har gått ca. 8 sekunder. Hvis han ikke leser navnet sitt I løpet av 8 sekunder, så gir han opp. Så de må jo bevisst legge navnet hans på hver fjerde linje for at han skal følge med. Da du rimelig underernært på bekreftelser, og så spiser du det fra verden. Jeg jobber ikke så mye I rus, men jeg vil tenke på all
patologi eller rusmisbruk eller vad det ska vara som ett symptom på en eller annen form for ensomhet som jeg tenker at for eksempel Facebook med på fostre og en kultur som fostrer denne slags fremmede. Så jeg mistenker at alle mennesker som har det vanskelig ikke føler tilhørighet på en måte. Og jeg tror det for eksempel å være en familiesituasjon hvor alle har det veldig bra og alle støtter hverandre og så videre. Men hvis det på en måte under en sånn fana av at vi sier ikke noe ubehagelig til hverandre, så skaper det avstand. Så ettervern, altså mennesker vil kunne leve godt hvis de føler tilhørighet i en flokk og føler verdi i en flokk. Det det som gjør oss til mennesker, så vi nødt til å føle en eller annen form for tilhørighet. Derfor tenker jeg AA og NA og sånn. Det nettopp det de bidrar med, en tilhørighet i en flokk. Hvor du føler du har en slags funksjon, ofte så blir det den som hjelper andre igjen, ikke sant? Og det viser seg, veldig mye forskning viser at menneskets evne til å på en måte utsette umiddelbar behovstilfredsstillelse for å nå et langsiktig mål, det en sosial ting. Altså evolusjonært sett så vi overlevd fordi at vi sosiale, vi samarbeider, det vår nisje. Så det som gir oss, det som gjør at vi mestrer livet, det handler om prososiale følelser som medfølelse, takknemlighet og så videre, altså følelser som vi kan, som binder oss til flokken. Og når vi ikke har noen mulighet, vi ikke har noen flokk, og prøver å skal leve livet på alene, og skape mening i dette livet alene, eller ta utdannelse, karriere, alt dette jager på alt vi skal bli, ofte i konkurranse med omgivelsene våre, i stedet for en samarbeid med omgivelsene våre, så vil symptomene bli angst, depresjon, rusmisbruk og så videre. Så ettervern bør være, altså alle mennesker bør føle at de har en plass i et meningsfullt fellesskap, og hvis de ikke klarer å passe inn fordi de ufordragelige, så må de gruppeterapi og se på det, og så må de ta ansvar for det, endre seg, for så å komme inn i en meningsfull flokk. Og det jo ofte fordi at personer har opplevd ting, har en kjempemistillit til andre, ved at de helt igjen syre, sarkastiske, de vanskelig å like. Det de menneskene vi nødt til å like. Det de mennesker vi må være ærlige med og lære å like for å inkludere dem i en flokk, og det det gruppeterapi handler om, føler jeg. Og at mennesker som kommer til meg, de har en eller annen problematikk i det mellommenneskelige. De føler seg ikke helt i hakk, de føler seg ikke at de går i samme takt som folk synes, at de føler seg at de stadig vekk blir utestengt og så videre. Og da kan vi ikke si at ja, verden forferdelig, alle andre mennesker forferdelige. Men se, hva det du kan gjøre for å bli del av en flokk? Du må ta ansvar for dette. Og det synes folk litt vanskelig, det også litt sånn trikk at det en forskjell på at jeg mener at alle mennesker må ta ansvar for livet sitt, selv om at de har det vanskelig, ikke er en skyld. Og det der folk sier at ja, men det ikke min skyld at jeg sånn, jeg har jo ikke hatt foreldre, jeg ble barnehjem da, jeg har også foreldre som ruset, ikke sant? De har masse forklaring på hvorfor de ikke tar ansvar for sitt liv. Og det kan jeg forstå, det ikke dem skyld, det ikke menneskers skyld, det ikke vår skyld at vi ble sånn som vi ble, men det vårt ansvar å gjøre det beste ut av det. Og det litt sånn som, hvis du våkner i morgen og går ut, og så ligger en baby på trappa di, du kan godt bare skreve over, når jeg henter avisa, skreve over og gå inn igjen. Det ikke din skyld at den babyen ligger der, det ditt ansvar å ta med deg inn. Så det å gjøre folk ansvarsbevisst og vite at det mitt liv er mitt ansvar, og kombinere det med en følelse av å være del av en meningsfull flokk, det tror jeg verdifullt. Det synes jeg var en ualmindelig præcis og klar konklusion. Det dit ansvar, det dit liv. Då vill jag bara skrika rakt ut. Ja. För att få ur med allting liksom. Familjen och jobbet. Alla förväntningar. Ja, allt. Jag förstår. Då tycker jag vi gör så här. Att om du tänker en stor, stor gryta. Ja. Och sen i den här grytan så tar du alla förväntningar. All pressen, all ångest som du känner, allt som du känner. Ja. Så slänger du ner det i grytan. Ja. Så när du har gjort det så tar du fram ett lock, ett jättetungt lock. Järnlock ska det vara. Så lägger du det på grytan. Så att du stänger inne alla förväntningar, all press. Som en jävla tryckkokare. Så att du stänger in skiten i dig själv. Då tror jag att du kommer må mycket bättre om du tänker så istället. Då säger vi så.
Takk for at du hørte på Sinnsyn. Takk til alle som har støttet podcasten med anbefalinger og stjerner og små kommentarer i iTunes. Det setter jeg stor pris på. Når jeg spiller dette her, så holder jeg også på med en lydbok som skal være en slags oppsummering, en slags forkortet versjon av de to bøkene skrevet om selvfølelse og selvbilde. Jeg har lyst til å skrive litt mer om den tematikken, og så har jeg lyst til å oppsummere de viktigste poengene fra de bøkene som en slags inngangsport til disse bøkene, eller for de som ikke orker å lese to bøker, som heller vil ha kortversjonen. Og den har jeg tenkt å utgi som en e-bok og som lydbok. Det er i hvert fall planen, sånn situasjonen er akkurat nå. Og i og med at denne podcasten her, eller denne episoden her, ikke blir postet før om nesten et år, så håper jeg kanskje at på dette tidspunktet så er denne lydboka på trappene, eller kanskje allerede ute, og i så fall så håper jeg at du er interessert i det, og kanskje vil gå inn på webpsykologen og anskaffe deg den lydboka. For noe av poenget med dette er jo at jeg liker å drive med det her, og jeg får mye ut av å drive en podcast, men jeg bruker også ekstremt mye tid på det. Altså det å spille en episode kan ta nesten en arbeidsdag, og på arbeidsdagene mine så jobber jeg jo med andre ting, så dette her blir da en arbeidsnatt i stedet. Så det krever mye tid, det krever også en del økonomiske ressurser i forhold til kjøp av bilder og plattformer og webdesignere, etc., etc. Så det er et kostbart prosjekt, så på en eller annen måte for å kunne forsvare å drive med dette, så må jeg ha en eller annen form for inntekt, og det å drive podcast, det er ikke veldig lukrativt, man tjener jo ikke noe på det. Så den eneste måten jeg kan få inn noe økonomisk støtte på, er da å eventuelt selge bøker, og da kanskje denne lydboka, hvor en større del av summen går da til webpsykologen og drifting av dette prosjektet her. Så jeg håper at dere som setter pris på denne podcasten, og som pleier å høre på det, eventuelt kan vurdere å støtte med en økonomisk innsats i kraft av å kjøpe den nyeste lydboka, som jeg tror kommer til å hete Identitet, selvfølelse og selvbilde. Men som sagt, dette her er altså på trappene nå, men når denne podcasten da er ute, så kan det være at den allerede er til salgs på webpsykologen.no. Så hvis du liker det, så håper jeg også på at du kjøper denne lydboka, anbefaler den til venner og bekjente, sånn at jeg får noen midler til å drifte dette prosjektet videre. Jeg synes det er veldig gøy å holde på med det, men som sagt, det er veldig ressurskrevende. Yes, det var det for denne gang. Håper du henger med i neste episode. På gjenhør!